Takk skal du ha. Kjære alle sammen. Hyggelig start på uken og reise til Lillehammer i finvær. Jeg kan tenke meg, og jeg forstår at dere omtaler hverandre også som venner. Jeg er vant med å møtes på konferanse, at dere får et par fine dager her oppe på Lillehammer. Det skulle i hvert fall de ytre rammene ligge til rette for, så vakkert som det er her. Jeg skal også overbringe hilsen fra statsråden, fra Valgerd Svarstad Haugland, til dere alle. Det passet ikke for henne å være her i dag, men da får jo jeg gleden av det. Spilleavhengighet som problem, det har fått økt oppmerksomhet de siste årene. Og signalene, det er nok så entydig at problemet øker i befolkningen. Spilleavhengighet er dramatisk for alle dem som blir rammet. Mange spiller seg bokstavelig talt fra jobb, fra hus og grunn, fra ekteskap, og hele familier blir skadelidende. Og som statssekretær så har jeg fått mange brev fra både folk som lider av spilleavhengighet, men også fra venner og familie av dem som er rammet. Jeg har også møtt noen selv, og disse møtene og disse fortellingene, de har gjort veldig sterkt inntrykk på meg. Desperasjonen, den er så stor i forhold til hvor en kan få hjelp, hvordan en kan få hjelp, ikke bare med selve spilleavhengigheten, men også med alle de problemene som spilleavhengigheten har bidratt til, ikke minst økonomiske problemer. Og de aller fleste, eller de alle jeg har snakket med, de har problemer i forhold til spilleautomater. Det norske spillemiddelsystemet, det vil si reglene omkring Norsk Tipping og de private lotteriene, de er fullt av både moralske og dermed også politiske utfordringer. De siste årene har utviklingen på markedet gått raskere enn før. Dette gjelder særlig gevinstautomatene. Som følge av den teknologiske utviklingen har automatene endret seg til å bli mer avanserte elektroniske pengespill. Og erfaringene de siste årene viser at regelverket for godkjenning og kontroll av de nye automatene ikke har vært nok. Automatene har utviklet seg i strid med myndighetenes krav og i strid med nasjonale tradisjoner i forhold til lotteri og pengevirksomhet. Resultatet av denne utviklingen, det er at gevinstautomatene gjennom flere år har hatt en langt sterkere stigning i omsetning enn andre pengespill. Fra 1994 til 2003 så ble omsetningen i slike automater mer enn femdoblet, fra ca. 4 milliarder til 20 milliarder kroner. Og dette har selvsagt gitt organisasjoner, humanitære og samfunnsnyttige organisasjoner, gode penger i kassen, og samtidig så har vi fått dette stadig økende problemet med spilleavhengighet. Og dette er også bakgrunnen for at Stortinget i juni 2003 vedtok at Norsk Tipping skal overta ansvaret for spillevirksomheten. Vi mener at enerettsmodellen er en forutsetning for en mest mulig forsvarlig innretning av automatmarkedet i Norge. Enerett for Norsk Tipping vil gi optimal kontroll. Automatens funksjon kan raskt bli endret etter hvert som kunnskapen øker om spilleproblematikken. Dessuten blir det mulig å redusere tallet på automater fra om lag 18.000 til ca. 10.000. Og når det gjelder automatene, så har vi nå kommet fram til en løsning som jeg tror at vi på sikt kan få god kontroll over. Fortsatt er det likevel mange utfordringer i tiden som kommer i forhold til automatene, i forhold til Norsk Tipping og utformingen av en radikalt ny spillearena. En annen stor utfordring vi får gjelder de norske prøvetilbudene med spillemidling via internett. Vi har gitt tillatelse til prøveprosjekt som vil bli evaluert i løpet av dette året. Internett har gitt lett tilgang til å spille fra egen stue, og det legger jo igjen til rette for uheldig spilleadferd. Og derfor så har vi vært tilbakeholdende
med å godkjenne nye pengespill som er skreddersydd for internett og andre elektroniske kanaler. Prøveprosjektene, de har vært nært knyttet til den markante utviklingen av internasjonale spill via internett og andre kanaler. Både departement og lotteritilsyn har arbeidet hardt for å påvirke denne utviklingen. Det er tatt initiativ både fra nordisk og europeisk hold med sikte på samordning og kontroll av det internasjonale spilletilbudet. På dette området er imidlertid de kommersielle motkreftene svært store, så kampen om styringen av disse spillene i framtiden, den vil bli hard og vil bli en stor utfordring. Vi vil arbeide videre med tiltak for å kontrollere utenlandske internettspill. For ca. et år siden så åpnet statsråden kontakttelefonen for spilleavhengige. Det er et samarbeidsprosjekt mellom Sykehuset Innlandet Sanderud og Lotteritilsynet. Og dette samarbeidet, det er kommet på bakgrunn av den negative utviklingen på spillområdet. Og hjelpelinjen, den skal tilby informasjon som kan være det første steget ut av tilværelsen, som ofte er dramatisk for flere enn den som spiller. De første erfaringene fra telefonen tyder på at det er mange som har behov for å benytte dette tilbudet. Fra åpningen i slutten av april og fram til nyttår, altså ca. 8 måneder, så ble det gjennomført drøyt 2500 samtaler på den telefonen. Flertallet av alle oppringningene er fra spillere. Det er ca. 60% som er spillere selv som ringer. Den andre store gruppen er ikke helt uventet, de pårørende, ca. 20% av de som ringer. Så er det aller flest menn som ringer hjelpetelefonen. Og så er alderen fordelt, de er flest mellom 25 og 39 år, litt færre mellom 40 og 59 år, og en god del fra 18 til 24 år. Og i de tilfellene hvor innringeren har oppgitt hvilke pengespill de særlig er hektet på og har problemer med, så er det vel 87%, altså nesten 90%, som oppgir gevinstautomatene som det største problemet. Disse tallene og mer til, det vil Lotteritilsynet legge fram for dere senere på konferansen. Når det gjelder kampen for en ansvarlig spillepolitikk, så foreslo vi at 0,5% av overskuddet fra Norsk Tipping i framtiden skal gå til forebygging, forskning, informasjon og behandlingstiltak i forhold til spilleavhengighet. Stortinget var enig i dette, og ordningen den trådte i kraft 1. januar dette året. Vi trenger en handlingsplan, vi trenger å få oversikt over hva som hjelper, og Lotteritilsynet har fått i oppdrag å utarbeide handlingsplanen med sikte på å forebygge spilleavhengighet og å redusere skader fra overdrevet pengespill i Norge. Denne handlingsplanen den skal være klar også i løpet av 2004. I den forbindelse så har Lotteritilsynet nedsatt en referansegruppe som er sammensatt av representanter fra forsknings- og behandlingsmiljøer og fra interesseorganisasjoner. Referansegruppen skal på oppdrag fra arbeidsgruppen belyse sentrale problemstillinger i denne utredningen. Og for oss er det viktig å bruke utredningen også til å se på hva disse øremerkede midlene skal gå til og hvordan vi skal bruke dem. Til slutt så vil jeg peke på at spillemarkedet der endret seg kraftig både nasjonalt og internasjonalt siste året. Teknologien åpner for nye spill og nye måter å distribuere spill på. Og historien, den har gjennom flere år vist at spilletilbudet, det går i bølger. I visse perioder brer det om seg, og så blir det strammet til igjen. Det avhenger av hvem som setter farge på opinionen i sterkest grad, og nå ser vi en tendens til at det er veldig mange som taler mot gevinstautomater, veldig mange som ser de uheldige sidene ved de mange automatene vi har oppstilt i vårt land.
Og jeg tror at også det internasjonale spilletilbudet vi ser i dag, at det på sikt også kan komme inn igjen i mer regulerte former og bli strammet inn igjen. For oss er det viktig at vi i vårt møte med et internasjonalt pengespillmarked holder fast på de tradisjonelle idealene om et moderat og et forsvarlig spilletilbud. Vi vil ha et spilletilbud som har minst mulig sosiale skadevirkninger for samfunnet. Og da må vi bli flinkere til å beskrive omfanget av og årsakene til de problemene som vi i dag ser konturene av i spillemarkedet. Vi trenger kartlegging, vi trenger statistikk og forskning i det videre arbeidet for å forebygge og håndtere spilleavhengighet. Dermed er vi avhengig av slike som dere, som er samlet her, som har mye kunnskap, som er fagfolk innen det som handler om spilleavhengighet. Deres erfaring er viktig i den videre tilretteleggingen også fra vår side. Og derfor så vil jeg ønske dere lykke til med konferansen. Håper dere får mye ut av den, og at også vi får glede av den i neste omgang. Og jeg ønsker også at dere må ha det hyggelig og godt her på Lillehammer. Og da er konferansen åpnet. Ja, takk for meg.